Hei, jeg heter Anne. Jeg har hagebloggen moseplassen.no, og i dag skal jeg vise deg hvordan jeg lager islykter ved hjelp av en form. Du behøver selvfølgelig ikke ha en form for å lage islykt. Du kan gjøre akkurat det samme ved å bruke en bøtte, eller en bøtte i en bøtte, men formen gjør det hele mye enklere. En sånn form som dette har en inner, ytter og bunn, sånn at du bare heller vann oppi, og så dannes det altså islykt inni her. Den fryser da raskere, og er mye, mye enklere å pynte enn om du skulle holde på med å bruke bøtter. Og det er den pyntingen da, som er halve moroa. Jeg bruker servietter, små pyntegjenstander, enten det er juletrepynt, eller leker, eller smykker. Eller jeg bruker selvfølgelig naturmaterialer som vintergrønt og blomster. Og konditorfarge, og det meste annet som finnes som tåler frost. Det er enkelt å gjøre som sagt. For å begynne med servietten, så er det bare å bruke en serviett som tåler mye fukt uten å gå i oppløsning. Så her har jeg klippet min i to. Her er den ene halvdelen. Og hvis jeg skulle laget en ny igjen nå, så vil jeg altså ha tredd ned den gærne veien, husk på det, hvor man lages opp ned. Sett den bare ned i dette mellomrommet. Og så vil jeg ha teipet den fast her sånn, sånn at den ikke flyter opp med en gang du begynner å helle vann i. Og da teiper jeg den fast inn mot innerveggen med en klar teip. Når det gjelder det meste annet, så liker jeg å helle vann i formen først, og så dytte ting nedi. Det er enklere, for med en gang du heller vann i, så har ting det med å enten flyte opp eller synke ned. Og det er veldig greit med sånne ting som yter litt motstand, for det holder seg på akkurat det stedet det skal være. Eventuelt, hvis du dytter nedi ting som flyter opp eller ned, så kan du teipe det fast. Eller du kan la det stikke opp, og så sette over to teipbitter på toppen her, som en sånn gjære. Japp, det er egentlig ikke veldig vanskelig. Det er egentlig bare å prøve seg frem. Så for å snu det, så tar jeg det inn. Lar det gjerne stå inne et kvarter. Og så har jeg kanskje litt vann på det, eller hvis det haster, så tar jeg vann på det med en gang. Og da er det spesielt å ha litt vann på veggene på innsiden her, som gjør stor forskjell. Og så, hvis du skal oppbevare de inne, så lønner det seg, eller så bør du sette de på et fat som tar imot vannet. Det kan da enten være et fat som det her, som du bare lar stå sånn som det er, eller du kan velge å pynte det, sånn som jeg har gjort her, med denne med ener. Her er det altså da ener og tulipaner i selve lykten, og så tar jeg det opp ved å legge ener på fatet rundt. Eller mose som på servietten. Og så vil jeg gjerne også nevne at det er allerede å bruke hvite kubbelys. Jeg synes det gir penere lys enn T-lysene. Og spesielt den å bruke T-lys med disse metallkoppene, for de lyser bare rett opp. Håper det var nyttige tips. Og så ser jeg deg gjerne inne på moseplassen, hvor du finner mer av dekorasjonstips og andre hagetips og hageglede.